Vi ser på et lite praktisk eksempel med differansforsterke, og vi skal lage en differansforsterke som gir at Vout er tre ganger differansen mellom de to inngangsspenningene, og at den kilden som møter lavest inngangsimpedans skal møte 3 kilo. Og for å bare ta vekk litt og rydde plass til litt andre ting, så er kretstegningen gitt der, og dette var jo formelen når vi skal ha lik vekting på de to delene der. Så da er det at hvis vi vet at den som møter lavest inngangsimpedans skal møte 3 kilo ohm, da er det gitt at RA er 3 kilo ohm. Altså RA er 3,0 kilo ohm. Og i tillegg så skal altså RB på RA, det skal være 3. Så det fører til at RB, RB er 3 ganger RA, så det blir 9 kilo ohm. Og der er den forsterken gitt. La oss ta den videre og si at vi skal bygge om forsterken sånn at Vout nå blir 3 ganger Vin 2 minus 6 ganger Vin 1, og samtidig at inngangsimpedansen skal være 3 kilo ohm uansett hvilken grein vi kommer inn på. Da er det å nøste tak i den biten her. Dette er den opprinnelige formelen som ble utledet i forrige film. Jeg har ryddet litt i den formelen og satt det leddet her inn i parentesen. Og når vi tar den inn med det første leddet, så ser vi at den telleren her strykes mot den nevneren der. Og vi står igjen med et minustegn og V inn 1, og det er den delen der. Videre så har jeg tatt den brøken der og ganget med den brøken der. Minustegn der, vektes opp av minustegn der, og vi får ikke noe fortegn på det leddet der. Og vi vet fra oppgaven at alt det her, det skal bli 3, og alt det her, det skal bli 6. Og vi vet også at inngangsimpedansen skal være 3 kilo ohm. Altså, hvis det betyr at R1 først og fremst, den er 3 kilo ohm. Videre så har vi at R2 er, den er altså da 6 ganger R1, så den blir 18 kilo ohm. Og så har vi, hvis vi tar den brøken der, nå kan vi regne ut den forholdsbrøken der. Så R1 pluss R2 delt på R1, det er altså da 3 pluss 18 delt på 3, og det er både kilo ohm opp og kilo ohm nede, så de to vil nulle hverandre ut. Så forholdstallet der blir 21 delt på 3, det er 7. Og da er det altså at 7 ganget med R4 delt på R3 pluss R4, at det skal tilsvare det tretallet der. Så da får vi at R4 delt på R3 pluss R4, det skal være 3 syvdeler. I tillegg så får vi, så dette er en ligning, og vi får en ligning til. Og det er at R3 pluss R4, det skal være 3 kilo ohm. For det var jo inngangsimpedansen på de her. Så det summen der skal være 3000. Jeg skriver det her. Ohm. Da kan vi gange det ut. Så får vi at R4 er 3 ganger 3000 delt på 7, og det er altså 9000 ohm delt på 7. Jeg tar ikke det nøyaktige tallet på den, det kan man gjøre med kalkulator enkelt.
Og så har vi også til slutt at R3 er 3000 minus 9000 delt på 7 ohm. Og det kan man også ta og regne ut i kalkulator, hvis man vil det.